Petter Kjenstad, Olvi Berg, Fredrik Greve, Monse og Narangret Solbakken som spiller på midtbanen. Og på topp hos Rødfoss, Eldar Hadji Mehmedovic. Tim Nikolai Fjellvang fra Ulefoss, han dømmer denne kampen. Han med seg Magnus Tranholm og Ole Martin Rundshagen Begge fra Oslo. Det er øyeblikkelig kampstart da, og laget har gjort seg klare. De ser ut som at det er... Er det nesten ned på 16-meteren, frispark 30 meter fra Klasholm. Kommer de på løp da, tar oppstilling på motsatt side. Det er Lene Olsen. Skal prøve et skudd da, så kommer den, og så går den på Klasholm som vokser til Olivi Berg. Olivi Berg går direkte mot på midtrekket. Der Eldar Hadji Mehmedovic starter den, spiller i støtte på Solbakken. Kommer inn på hjørnet, 6 meter, linje på 6 meter, den vil få til kolde. Solbakken kan legge den inn! Så kommer den på bakre, Hedestad innad foran mål, og så er Hjeltvedt der!